Ja, pappa sin tur. Pappa klipper masse. Lille røver. Helt umulig. Du vet ikke selv, vet du. Så. Skal vi vente deg litt sav, tror jeg? Vær stille da! Big messy boat! Skal du synge? Vente litt. Du må sitte stille så pappa får klippe av ferdig, Gustav, så kan du leke med traktor etterpå. Hei! Hei! Kan du sitte og stille? Maro! Kan du sitte stille? Maro! Hva er det du sier for noe? Maro! Maro! Oi, du må ikke puste. Det var det dummeste. Fikk du hår? Fikk du hår i munnen? Nei, du, kan du sitte rolig? Sitt rolig, nå skal pappa bli ferdig. Så kan du få leke med traktoren før du skal sove. Jeg kommer ikke til å sove i natt, sikkert. Det klø. Masse hår. Nå blir mordet masse hår. Oi, oi, oi. Jeg tar ut av dratt til fristeren med en slik her, altså. Stakker liten. Pappa er snart ferdig, Gustav. Du sitter fint. Snart ferdig. Dette har jeg sikkert en lov mot. Nå er jeg snart ferdig, Gustav. Det har jeg sagt mange ganger. Min mor er sinnskvart. Ja, men nå er vi snart ferdig hvis du klarer å stille i ett minutt. Så fin! Masse hår! Hvilke hår er det? Gustav sitt hår? Nå kan du være så snill! Husker du mamma klippet katten? Husker du mamma klippet katten? Ja. Ja, nå klipper pappa Gustav. Nå klipper pappa Gustav. Jeg synes jeg dytter. Hold da, mamma! Ja, vi kan holde det. Gustav! Det er skuffet fra staten. Det er ikke som faen nå, da. Pappa, er du... Nei! Sitt stille nå, vi har dritt bak her. Vi ser dritt. Du råkker alle på siden, den ser ikke ut. Skal du få en ny lue? Du vil ha en ny lue. Det er ikke sånn det. Du, mister! Var det kjedelig å klippe? Ja, men det er ikke så ofte vi skal gjøre det, heldigvis. Nei, pappa skal aldri mer gjøre det, hvertfall.
Jeg tror ikke det har vært noe lettere hos frisøren. Det var ikke mye å fikke noen saks opp av den her. Ja, men Gustav. Nå er vi faktisk helt ferdig. Nei. Nei. Jeg er ferdig. Nei. Du, da, Silla. Men vent, vær helt stille, Gustav. Det er sikkert noe system for at man gjør det. Kanskje man tar det kortere rundt døra? Jeg tror det er... Jeg er glad det grører ut her. Det skal jeg være veldig glad for. Her er en lang pust. Jeg er motsatt til ikke å si at... Så, Silla! Du er kjempeflink, så han kan faktisk smake litt frem. Oi! Oi, masse hår! Hvem er det som lager masse hår? Hæ? Hvem er det som lager masse hår? Nei! Jeg er på vei litt. Sitt stille. Stå stille, mener jeg. Ja, det er jeg sa. Han var godsynere med babyhår. Ja, men så du hvor lang han var? Ja. Kom igjen. Ferdig! Nei, han må jo ha lugg. Stakkars. Det er det slemmeste Bob har gjort mot deg noen gang. Ikke blir det. Nei, jeg er helt enig. Aldri mer. Pappa ble ordentlig lei seg. Gustav, se på oss. Kan pappa få en kos? Kan pappa få en kos? Jo.